Hvordan så gleden din første kamp fra start? Det gikk bra? Ja, det gikk greit. Jeg lykkes ikke med alt jeg gjør ute på banen, men jeg skårer 2 mål, og det er jeg fornøyd med. Og samtidig som laget vinner og får 3 poeng, så kunne det ikke bli verre. Kan du fortelle litt om målene du skårer? Jeg får 2 fine innlegg som jeg står alene på, og da er det bare å sette foten frem og putte. Så det var bra, bra innlegg. Din fjerde kamp på rad med mål? Ja, det er det. Så det er jo helt utrolig egentlig, så jeg håper bare å fortsette. Var du nervøs når du gikk ut på matta i dag? Da var jeg litt nervøs, men mest spent. Jeg gleder meg på forhånd, og da jeg kom ut på det, så var det bare å slippe skuldrene løs og gjøre det jeg pleier. Men du tror du starter neste kamp også? Det har jeg ingenting å si på. Jeg vet ikke. Jeg har Knut Ørum tar ut det laget som han tror kommer til å ta 3 poeng, og det er bra for meg også. Jeg tror det er klart at Mats er en av de som blir effektive. Han skårer 2 fine mål. Jobber som vanlig veldig herdig og gjør en flott kamp, men selvfølgelig 2 prikker over i en, det er vi jo godt fornøyde med.